Ja, juletreet står her, pyntet sånn som de gjorde. Det første skriftlige notatet vi har fra et juletre, er en skriftlig fortelling fra Elsass, en by nede i Frankrike, i dag på grensen mellom Frankrike og Tyskland, og som var det tysk-østerrikske riket. Det er det første utgangspunktet vi har. Og det tre som ble vist frem gjennom denne teksten, det var et tre med den symbolikken som jeg nå snakker om. Det var et kors, det var tre symboler på juletreet, og en stjerne i toppen. Hva var det de ønsket å forklare ved at de hadde epler på juletreet i Elsass? Jo, eple var et symbol på syndefallet. Det som fikk oss mennesker til å måtte forlate paradiset, forlate gudsbildet som vi var skapt i, og Gud ønsket oss etter det tilbake igjen til paradiset. Han måtte gjøre noe for at vi skulle komme tilbake. Og da kom det andre symbolet på juletreet. Og det var lys. Nå har vi elektrisk lys her, men i gamle dager brukte vi alltid det levende lyset. Og det levende lyset er et symbol. Det er et Jesus-symbol. For hva skjer når du tenner på et lys? Jo, lyset gir seg selv for at vi skal få lys og varme. Det er det som er lysets hensikt. Det er å gi oss livet og varmen og nåden og tilgivelsen. Og det siste som kom på juletreet i Elsass i dette 1500 år gamle treet, det var oblater. Det vi kristne bruker når vi går til nadvær. Og hva er det? Det er et symbol på nåde og tilgivelse. Og opprettelse av paradiset på ny. Vi som spiser hans brød og drikker hans blod, hans vin, vi kommer tilbake igjen. Vi kan håpe at vi kommer tilbake igjen til et evig liv hos Gud, og får gudsbildet vårt forandret tilbake til det det skulle være. Det er juletreets grunnleggende prinsipp, og som vi er i ferd med å miste. Nå er det bare 5 dager igjen til julaften.